meg å file faen. Så vet vi at alt blir bra med ketchup. Alt. Nå er det ikke hans ketchup som det egentlig skal ha vært. Men, hva gir du for? For jul, ja. Og så har vi koffein i cola, så kan vi like godt gjøre det til en energidrik. Så. Det er ikke lenge siden det har vært jul heller. Vondt og glømt. Ja, og da trenger vi bare lokke. Jeg har modernisert oppskriften litt, så det blir en slags shape. Se. Og jeg er full pacing her. Jeg hører beina knase godt her. Jeg ligner på noe som jeg ga fra meg på lørdag. Visse, er det klart å smake på helgen? Ja, det var ikke rennende konsistens på den. Så vi tar av det her, og rett og slett må jeg gjøre det på gamle mål. Så får du en kopp her. Å nei, altså, hva må du ha? Jeg ser at det ikke er noe skjev for det. Så tar jeg med den selv også. Så blir kort med, altså det er egentlig oppskriften skal være fest og brød. Og så har vi modernisert med sjam, ketchup og et cetera. Så hva har vi? Det ble kort. Åh, nå har jeg ikke fått ut alle beina. Men det er små bein, det er bare sunn. Ja, på folkemunnet ble det her da kalt for en slags jødesmoothie. Så da sier vi bare lachaim. Konstig. Beina kan altså bare ta ut, eller? I den grad av den der. Jeg føler at vi er bevisst om å tenke hva er kopp for å lage homo. Takk for meg, det er det jævligste. Det var faktisk gøy.